Ja vel, velkommen til del to i hvordan seire i trengsel. Det som er veldig viktig å innse at du må vite, er du et Guds barn? Er du født på ny, eller er du ikke født på ny? Hvis du slår opp i Johannes evangelium, kapittel 3, så har Jesus et interessant budskap til Nikodemus, som var en fariseer, skal du høre. Johannes 3, vers 1. Det var en mann av fariseerne som het Nikodemus, en av jødenes rådsherrer. Denne mannen kom til Jesus om natten og sa til ham, «Rabbi, vi vet at du er en lærer som er kommet fra Gud, for ingen kan gjøre disse miraklene som du gjør uten at Gud er med ham.» Jesus svarte og sa til ham, «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, hvis ikke et menneske blir født på ny, kan han ikke se Guds kongedømme.» Nikodemus sa til ham, «Hvordan kan en mann bli født når han er gammel? Kan han for andre gang komme inn i sin mors liv og bli født?» Jesus svarte, «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, hvis ikke et menneske blir født av vann og av ånden, kan han ikke komme inn i Guds kongedømme. Det som er født av kjødet er kjød, og det som er født av ånden er ånd. Undre deg ikke over at jeg sa til deg, dere må bli født på ny. Vinden blåser dit den vil, og du hører lyden av den, men du vet ikke hvor den kommer fra, og hvor den går hen. Slik er hver den som er født av ånden.» Nikodemus svarte og sa til ham, «Hvordan kan dette skje?» Jesus svarte og sa til ham, «Er du lærer for Israel og forstår ikke dette? Sannelig, sannelig, jeg sier deg, vi taler om det vi vet og vitner om det vi har sett, og dere tar ikke imot vårt vitnesbyrd. Hvis dere ikke tror når jeg har talt til dere om det jordiske, hvordan kan dere tro hvis jeg taler til dere om det himmelske? Ingen har steget opp til himmelen bortsett fra han som kom ned fra himmelen, nemlig menneskesønnen som er i himmelen. Og på samme måte som Moses løftet slangen opp i ødemarken, slik må også menneskesønnen bli løftet opp. For at hver den som tror på ham, ikke skulle gå fortapt, men ha evig liv. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin enbårne sønn, for at hver den som tror på ham, ikke skulle gå fortapt, men ha evigvarende liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å fordømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Den som tror på ham blir ikke fordømt, men den som ikke tror er allerede fordømt, fordi han ikke har trodd på navnet til Guds enbårne sønn. Og dette er fordømmelsen, at lyset er kommet inn i verden, og menneskene elsket mørket framfor lyset, fordi deres gjerninger var onde. For hver den som gjør det onde, hater lyset, og kommer heller ikke til lyset, for at ikke hans gjerninger skulle bli irettesatt. Men den som gjør sannheten kommer til lyset, for at hans gjerninger kan bli åpenbare at de er gjort i Gud. Wow. Det som er ekstremt viktig for å kunne seire i trengsel, det er å vite at du er født på ny. Det må du være klar over. Og så står det her at du er født av vann og ånd. Men det er ikke bare snakk om fysisk vann. Det er snakk om at det står at det ordet, vannbadet i ordet, skriver Paulus om. Ja? Vannbadet i ordet. Så at det er gjennom, og som det står i flere plasser i skriften, at vi er født på ny ved Guds ord og Guds ånd. Og at vi skal som nyfødte barn lengte etter ordets melk, som gjør oss sterke og kraftige. Okay. Her står det, vet du, det er herligt i 1. Peters brev. Fra kapittel 2, vers 1. Legg derfor av all ondsinnethet og all falskhet og hykleri
og misunnelse og alt ondt snakk. Som nyfødte spedbarn skal dere lengte etter ordets ekte melk, for at dere kan vokse ved den, så sant dere har smakt at Herren er nådig. Når dere kommer til ham som til en levende stein, som riktig nok blir forkastet av mennesker, men blir utvalgt av Gud og dyrebar, da blir også dere som levende steiner bygd opp til et åndelig hus, et hellig presteskap, for å bære frem åndelig slaktoffer, som er til behag for Gud ved Jesus Kristus. Derfor står det også i skriften, «Se, jeg legger i Sion en utvalgt og dyrebar hovedhjørnestein, og den som tror på ham skal ikke bli til skamme.» Derfor er han dyrebar for dere som tror, men for dem som er ulydige er steinen som bygningsmennene forkastet blitt hovedhjørnesteinen, og en snublestein og en anstøtsklippe. Nemlig for dem som snublet over ordet, ved at de er ulydige mot det, og det ble de også utpekt til. Men dere er en utvalgt generasjon, et kongelig presteskap, en hellig nasjon, et særegent folk, for at dere skal proklamere lovprisningene av ham som har kalt dere ut av mørket og inn i sitt underfulle lys. For dere som før ikke var et folk, men som nå er Guds folk, dere som ikke hadde fått barmhjertighet, men som nå har fått barmhjertighet. Wow. La meg fortsette å lese i 1. Peters brev, kapittel 2, fra vers 11. Dere høyt elskede, jeg bønnfaller dere som fremmede og pilegrimer til å avstå fra kjødelige lyster som fører krig mot sjelen. Og la deres ferd blant folkeslagene være ærlig, for at de, når de taler mot dere som mot ugjerningsmenn, ved deres gode gjerninger som de betrakter, kan ære Gud på besøkelsesdagen. Derfor skal dere underordne dere alle menneskelig forordning for Herrens skyld, enten det er under kongen som den øverste, eller under guvernører som er sendt ut av ham til straff for ugjerningsmennene, men til lovprisning for dem som gjør godt. For dette er Guds vilje, at dere ved å gjøre godt kan bringe uvitenheten fra uforstandige mennesker til taushet, som frie, og som ikke bruker deres frihet til å dekke over ondsinnetheten, men bruker den som Guds tjenere. Vis alle mennesker ære. Elsk broderskapet. Frykt Gud. Vis kongen ære. Dere tjenere vær underordnet deres herrer med all frykt. Ikke bare de gode og milde, men også de vrange. For dette er prisverdig. Hvis noen på grunn av sin samvittighet overfor Gud holder ut i sorg når en lider urettferdig. For hvilken ære er det om dere er tålmodige når dere blir straffet for deres feiltrinn? Men når dere er godt og likevel lider, hvis dere tar imot det med tålmodighet, er det til behag for Gud. For til dette ble dere kalt, fordi Kristus også led for oss og etterlot oss et eksempel, for at dere skulle følge hans fotspor. Han som ikke gjorde synd, heller ikke ble det funnet falskhet i hans munn. Da han ble hånet, hånet han ikke igjen. Da han led, truet han ikke, men overlot seg selv til ham som dømmer rettferdig. Han som selv bar våre synder på sin egen kropp opp på treet, for at vi døde for syndene, skulle leve for rettferdigheten. Ved hans sår ble dere helbredet. For dere var som sauer som hadde forvillet seg, men nå har dere vendt tilbake til hurden og biskopen for deres sjeler. Wow. Fantastiske ord. Når dette ble skrevet, så var det publikummet som Peter skrev til, de var under romerriket. Noen av dem var romerske borgere, andre var under en okkupasjonsmakt. Men Peter skriver det, og Paulus skriver også det samme, at dere skal underordne dere kongen, dere skal underordne dere guvernørene. Men det står også berettet hva som er mandatet til kongen og til guvernørene og så videre.
Og det er å belønne og fremelske og beskytte det gode og straffe ugjerningsmenn. Nå ser vi jo det i denne tiden vi lever i, at som skriften sier i Gamle Testamentet blant annet, at i endens tid kommer det dager der en skal si at det, hvitt er svart, og svart er hvitt, og ondt er godt, og godt er ondt. Og at ja, rettferdighet er synd, og synd er rettferdighet. Så det er jo klart her står at vi skal elske brorskapet, og vi skal elske Gud, og det kommer før kongen og guvernørene. Okay? Så, men poenget her er det at hvis du er frelst og født på ny, så er du Guds folk. Du er en konge for Herren. Et kongelig presteskap. Vi er konger og prester for vår Gud. Og vi tilhører ikke lenger denne verden. Fordi at det, som Paulus skriver veldig mye om, blant annet i Romerbrevet, at det, når du ble frelst, så døde du og ble korsfestet med Kristus. Derfor skrev han i, det var vel i Kolosserbrevet, som jeg ser. Kolosserne mener jeg det var. Kolosserne. Ja. Hvis dere, kapittel 2, vers 20. Hvis dere er døde med Kristus fra verdens grunnleggende prinsipper, hvorfor er dere da underlagt slike forordninger som om dere lever i verden? Rør ikke, smak ikke, ta ikke. Og så videre. Altså, hele evangeliet, og spesielt Paulus sin undervisning, forteller oss at vi er døde med Kristus, og vi ble begravet i dåpen med Kristus. Derfor er det viktig at du blir døpt i vannet, under og opp igjen, ok? Så du begraver det gamle mennesket. Og så tilhører du Herren, og om du lever eller dør, så tilhører du Herren, og du har ikke frykt for å dø lenger. Jesus sa at hvis du vil følge han, så må du fornekte deg selv. Ta korset opp daglig, lide. Og du, han sier det i samme sammenheng, at det, den som vil redde sitt liv, han skal miste det. Men den som mister sitt liv, for min skyld, han skal berge det. Så her er i grunnen, er det bare å kjøre på, fyll deg med Guds ord og få dine prioriteringer i orden. Vit at du er en konge, en prest, du er en ambassadør her for Guds rike. Så ikke la deg, hva så de sier på engelsk, at det er intimidate. Ikke la deg bli intimidert, altså ikke la disse styresmaktene gjøre deg flaue og usikker. For du er barn av en konge. Du er Jesu Kristi bror. Og du er på et helt annet nivå enn de noen gang kommer til å være. Så Gud velsigne deg i Jesu navn. Stå på og vinn seier. Amen.